Var det klart for første runde i cupen igjen, og Skeid som motstander, hva forventer du av den kampen? Nei, jeg forventer selvsagt en tøff kamp. Vi møter et ADK-liga-lag som holder til på en litt annen planet fotballmessig enn vi gjør. Og to divisjoner over. Så det er klart det blir en kjempeutfordring for oss. Men nå er nå en gang cup. Er cup, og det finnes muligheter. Nå begynner det jo selvfølgelig å regne, da. Ja, du spilte jo selv mot Skeid i 2003. Hva husker du fra den kampen? Ikke så mye. Jeg begynner å bli gammel ennå, så dette her føles ut som det er 20 år siden. Men det er jo bare 6. Men jeg husker i hvert fall at det var en veldig spennende kamp, og en jevn kamp. Hvis jeg ikke tar helt feil, så var vel Skeid i en divisjon over oss den gangen også. Og der hang vi med lenge, da kom vel til ekstra ganger, og så tapte vi litt bittert 4-3 der. Men det var en fin opplevelse. Og vi har etter hvert nå begynt å få en liten cup-tradisjon i Kvikk. Vi har levert bra og kommet i første runde de siste 4-5 årene, og vi har detonert noen bomber. Og jeg ser ingen grunn til at vi ikke skal kunne gjøre det igjen på søndag. Du er ikke redd for at når du går ut og sier det nå, at det er faktisk det motsatte som skjer, at dere går på en skikkelig smell? Ja, det kan godt være, men jeg vet i hvert fall at vi er revansjesugne for å vise oss fram for bedre side enn en siste hjemmekamp mot Moss. Og hvis det blir sånt vær, så bør det ligge an til en tilfeldig fotballkamp, så kanskje kan komme oss til gode. Og så har vi en gammel kjenning på Skeid-laget, Simen Røyne Johansen. Hva slags spiller er han? Simen er jo en ærlig, lojal, typisk lagspiller. Jeg har spilt med han både i Sogndal og i Kvikkhalden tidligere. Veldig fin gutt, en kar som har med en finger i det meste som skjer både på og utenfor banen. Sosial type og en veldig arbeidsom spiller som vi godt mulig får se på stadion på søndag, vil jeg tro. Har du et resultattips, eller? Nei, altså jeg ser ingen grunn til at vi ikke skal kunne holde nullen og score i det 93 og vinne 1-0 og gå videre.